1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oui. 3, Non, 8. 8. Oui. 2, 3, 4, 5, 6, Allez, vas-y, tu vas y arriver. 7. Oui. 8. Mais ouais, j'ai même pas eu besoin de t'aider. Bravo. C'est bien. T'arrives jusqu'à 8 maintenant. Allez, encore une fois. Et si tu sais bien jusqu'à 8, on en met une de plus de bouteille. 1, Oui, je vais te la mettre. Oui. 3, 4, 5, 6, 7. Oui, je t'ai même pas aidé. 8. Ouais. On en met une autre de bouteille. Oui. Ok, alors attends 2 secondes. Je vais mettre ça. Regardez, le bouteille. On y va, là on est parti pour planter des seed balls à nouveau. Il y en a plusieurs fois par semaine, enfin 2 paniers par semaine on va dire. Et de la ciboulette, donc j'en ai plusieurs pots à planter. Là il y en a un que je vais mettre ici probablement, si je trouve une place. Et voilà. Veldig bra terreng. Baldur, du bør ikke ha den store elefant her på sykkelen. Det regner. Det er nesten sånn at vi er nesten ferdige. Jeg gleder meg til det blir stort, for det er masse gøye ting å gjøre. Her, Marie, se da. Kjøpe mye, og det Se er jo også sånn. gøy. Ja, Så blir det ganske bra. jeg tror det blir ganske tett. Men vi får se. Der kan vi kjøpe. Det er mye å lage hus. Skal du jobbe med å legge hus når du blir stor? Lage hus eller male. Det er bedre å male. Lage hus og så Du- etterpå male. Jeg søker litt på deg. Altså, du skal jobbe Jeg er nødt til å søle litt. Husen og så male den. Men det blir bra. Jeg tror det blir bra dette. Male på taket. Det går ikke an. Vi var Dette er litt som kalkpuss på. Veldig eksperimentell. Ja, det er det. Lett som du har peiling. Vi vet hva vi gjør. Hva synes det er mer vanlig med beige på maling på hus? Ja, det er kanskje det. Fordi barnet sier at Du gjør det hver gang jeg flytter meg, så gjør de det. Flytter det jo Ja, igjen. jeg forstår. Sant, Bjørn? Det ser så beige-hvit har jeg sagt. Lysebeige. Oui, c'est ceci. Attention, Så er det beige. fais doucement avec Ja, når ceci. det nå er det hvitbeige. Non, mais on ne tape pas dessus alors que c'est ça. Fais doucement. Du må ikke falle bakover. Ça, c'est un bon chien. Là, il y a énormément d'arbres qui ont poussé, qui ont germé. Énormément de graines d'arbres. On a des grosses, là, je pense que c'est des pommiers, c'est une sorte de pommier. Mais je suis pas sûre parce que l'étiquette est effacée. Et puis les autres, on a de l'aronia, Aronie viking. Et puis, c'était quoi déjà? C'était du mûrier blanc. Voilà, donc je vais en planter assez délicatement parce que du coup les racines sont quand même longues. D'ailleurs on voit bien hein, les racines. Je les ai mises à l'envers là. Donc, je vais planter ça délicatement un peu partout.
flickering phantoms, dances in the deep, white, wonderful world. Super flink. Maman. Elle est là, maman. C'est toi la lettre Tyran? Det veut dire. Hvorfor du? Nei. Men ikke fall oppi, ja. Hva er det han gjør? Jeg skal prøve. Men hva er det han Jeg gjør? vet ikke. Hva gjør? Det var det. Hva for å vise at det kommer ut? Hva skal det ha? Her tar du en pakke, Timon. Og du har tatt det oppi den. Tatt oppi det røret, så vi får vasket det røret. Hva sa vi? Like greit å bare skylle det røret skikkelig. Ja, det er riktig. Ser du ingenting nå for det står i skyggen? Ja, jo, jeg ser at de beveger seg. Ja, og vi får vann ut her. Ja da. Ser du det? Det er noen som kommer inn, og noen som går ut. Så henter de mat, og så inne bygger de sikkert voks. De bygger hus på en måte. Men Erza ble virkelig små. Ja. Er den ikke litt tung, den elefanten? Ikke? Er det en elefant eller en mammut? En elefant. Ok. Hva var det? Tror jeg det. Du tror det? Ja. Ikke så store som den har. Ups. Ja, og mammut, de har jo mindre. Ja. Det er riktig. Pass på kniven nå. Kan du forklare meg hva du gjør på, Tivar? Pass på.
på med kniven. Stresser meg litt nå. Ok, og her har du laget veldig mange. Ja, nesten alle de er fra meg. Ja, og så har du laget faktisk flere før, som jeg har allerede brukt. Ja. Og der borte. Veldig bra. Ja, men jeg gjør det her utenfor. Ja, du har laget et sånt system, ja. Sånn, og så sånn for å ta av kokken. Ja, det er veldig bra. Nesten fabrikk. Og så er alle typer gress i området. Så vi kan ikke si at du har det veldig, veldig stille nå. Men. Wow! Som det var den beste bilen. Mamma, som det var den beste bilen. Oi. Ja, dette er ikke mamma sin sittballsblanding. Du, dere to. Ja, dette er ikke mamma sin sittballsblanding. Jo. Ja, jeg så. Det lukter veldig offroad fra de. Det lukter offroad. Ja, det er normalt i kompost og jord fra skog og leire. Det lukter ekte offroad. Så er det veldig realistisk å kjøre der. Ja. Si da. Den henter treverk. Den lager det med treverk. Hæ? Ja. De spiser litt treverk, så tar de og blander det med spytt på en måte. Så lager de den da. Hva lager pappa? Et klesstativ for å henge opp klær. Bare for deg, ja. For meg er det jo passende. Litt. Det går det til sånn at det passer sånn noenlunde. Ja, ikke skadd det i direkte. Bare indirekte. Nei. Ja, det var lurt å gjøre det sånn. Gjorde du det for de andre? Ja. Pass på, så det ser litt sånn ut. Hva lukter det rart? Det lukter grill. Det er naboen som griller kjøtt. Tror du ikke? Det lukter godt. Det lukter pølser. Tror mamma skal lage mat snart. Pølse! Jeg har ikke pølse nå. Se så fin biestativ til pappa her. Er det de? Ja, her skal vi ha nye bier. Nye? Å, det lukter godt. Eller lukter det krepp? Det lukter litt sånn blandet med kake og... Eller Sylva! Sylva også luktet det. Eller blandet med... Sylva, viens là! Eller Viens ici. blandet
Eller blandet med kre. Ja, noe som skikkelig godt. Her er Kanskje damen. sjokolade. Eller det som blir. Sa du, Baldur? Når pappa klarte å lage de. Han har festet det på en stolpe. Ser du det? Så er biene ganske beskyttet fra vin og alt. Men hvor beskyttet? Se da. De kommer til å være der oppe. En der. Og en der. Og så får de ikke så mye vin fordi det er bambus rundt. Bambus? Ja, det er bambus. Så de blir ikke så kalde om vinteren. Er de varme? Ja, de blir litt varme og gode. Så se her da. Her kan vi nesten være under. Men ikke du. Jo, jeg kan litt. Må bare bøye meg. Men bare jeg. Ja, du kan. Nei, ikke bøy deg tilbake. Det kan bli ødelagt. Du er ikke en bie, du er litt tyngre. Skal vi gå og se på biene, vi to? Kom. Ser du det? De jobber. Jobber. De er sikkert glade for at det er blomster som kommer ut. Sant? Av og til ser vi noen komme med pollen på beina. De har små sekkbakk, så er det de kommer inn. Kanskje skal de ta pissenlit? Ja, jeg tror de tar fra pissenlit. Jeg tror de tar fra... Vanlige flør? Fra blomster fra trær, spesielt. Ja, kanskje. Kan de fly ganske høyt, spurte du? Ja, de kan fly ganske høyt. Så. Og høyere enn det. De kan fly veldig høyt. Høyere enn deg. Ja, høyere enn meg, sa du det? Det er noen som kommer fra mye høyere. Og så er det ikke så mange som går på sirup lenger, har det en. Men nå går de og henter mat ute på blomster, så det der er det noen som kommer med pollen i beina. Men vi må ikke nærme oss for mye. De blir litt stresset hvis vi nærmer oss. Opp, den hadde pollen. Den også. Skal vi se på noe annet? Ikke? Vi er ferdige? Se på pollene. Skal vi se om de passer på egg? Attends, vas-y. Og så er han død, så det er veldig dumt. Så det er disse to, de er flinke, de passer på egg fremdeles. Den hvite. Er det også en pappa? Men den er død. Den døde for noen dager siden, vi vet ikke hvorfor. Døde pappaen? Ja, vi fant ham død helt uten noe skade. Det var rart. Inn i hønsegård. Så vi har kjøpt en ny, som skal komme nå snart. Det var dumt fordi... En ny pappa? Ja, det var dumt fordi han var veldig fin. Da er det mange godter. Lager dere mat? Det rant over, hva var det jeg sa? Må ta av strømpene til Bjo, han kommer til å bli helt full av vann. Du, Baldur, du kunne ha tømt det litt lengre bort. Det er godt. Nå knasker skikkelig, ja. Og du, Tivar, hva gjør du på? Leker. Leker med europakart.
Nei, her har franskmenn og tyskere gått sammen. De har tatt dette her, dette har slottet fra engelskmenn. Vikingene har tatt dette her slottet. Egentlig så ble først angrep araberne Paris. Og så de klarte det ikke. Så da gikk De klarte ikke å ta Paris. Og Paris på lag. Paris eller Frankrike? Frankrike og Tyskland gikk på lag. Og så tok de denne byen. Hvorfor tok de England mens de der arabere angrep Paris? Men først så angrep de. Først angrep araberne, så gikk disse to sammen. Så angrep de der. Og så nå araberne på å angripe Paris igjen. Ja. Og her, det er så lite soldater i Norge, for du ser det sånn her det der for å ta der. Og så har de... Det er vikingene, de blå. Ja. Og så har de sendt masse soldater ned til dette her slottet. De tok det slottet fra araberne. Ja, fordi de går den veien også? Ja, de går her og der. Ja. Og så nå holder araberne på å angripe vikingene. Der. Ok. Her ser du romerne. Hvor er franskmenn, eller keltere, eller gallere, eller hva det er? De har mennene der, det vil si Paris, de har bare tatt dem ut der, for de gjør kamp her. Ja, ok. Det gjør sånn, beleggingsmaskin kan skyte, men det her har de ikke beleggingsmaskin, sant? Men siden her har beleggingsmaskin. Ja. Og så her, ellers så er det litt tyskere og litt franskmenn. Jeg sier at en sånn er 100 mann. Ja, jeg Du ser det er likevel veldig mange. Her ser du, her skal 1, 2, 3, 4, 5, 600 mann angripe 100. Litt. Oi, det er Irland der borte. Ja. Og ja. Ja, og det er ganske mange arabere. Ja, det er det. Og de har tatt Spania, ser jeg. Ja, det begynner med at Spania... De er i Spania. Ja, det begynner sånn. Og her ser du alle de døde araberne. Vet du hva du bør gjøre? Alle de døde romerne. Du bør jo på en måte komme gjennom der, så gå og angripe dem der. Disse, sånn. Hva er de oransje forresten? Det er romere. Og de er med hvem? De er med ingen, altså. Det er alle mot alle. Ja. Ja, Eller så tyskere. er det litt dårlig, for de har ikke veldig mange. Ja, de har ikke så veldig mange. Og hva med å få allianse med romerne? Ja, men romerne skal først og fremst ta Frankrike. Ja, de også. Altså, araberne skal ta Hvorfor Frankrike. skal alle ta Frankrike da? Det vet de. Det er masse gull. Nei, men de gjør det realistisk før i tiden. Så og så, ok, her er det litt realistisk at de går ned der og på araber, men det er litt realistisk at de går ned her. Det som er urealistisk er det vikinger da. Bare det. Ja, det er litt sånn blanding i tiden. Ja, men det er greit, det er greit. Det er riddere og araber, de er sammen, men romere og vikinger, hva er denne saken å gjøre, liksom? Ja, akkurat. Men det er ikke så farlig, du har lov å leke. Ja. Det er ikke lett da. Har vikingene, de har sendt 2 araber. Og har du båt eller noe? Jeg sier at det er båt litt overalt. Her så det går an å ta båt der. Ja, ok. Jeg sier at det er en by der, selv om det er ikke en by der. På grunn av at her skulle liksom Tønsberg være. Her er Stockholm, og så sier at det er en by i Finland. Så alle disse strekene kan du ta båt på. Ja, det er veldig lurt. Der, der, bort der, Du kan ta... Ja, det er ikke lett da. Der har du det litt dårlig. Ja, jeg gjorde en feil. Det er at Dublin, det er egentlig en norsk by. Det var det før? Ja. Altså, det er de som bygde da. Men jeg Det er ikke det lenger. Ja, spørs i hvilken tid du er da. Ja, men aller først var det vikingene som hadde det. Ja. Og Hva skal du gjøre nå da? nå er det kamp Ja, du slåss med terning. Ja. Det blir nesten 40 meter på. Ja. Så at Paris har blitt tatt av arabere. Hæ? Arabere? Arabere, ja. Har du det? Ja. Ja, men det er jo gammelt nytt det da. Det har jo vært lenge.
Ja, men det må være litt realistisk. Det er klart det uten å falle. Ja. Sånn t-skjorter. Ja, du kjørte fort. Hei. Ja. C'est quoi ça? Tu sais ce que c'est? C'est quoi? Petit. Tu sais pas? C'est du plantain. Tu prends les fleurs de plantain là. Tu sais que si tu t'es fait piquer par un ortie, tu sais ce que tu fais? Tu prends la feuille du plantain ou par un moustique ou par une abeille et tu la froisses comme ça. Tu les crabouilles. Tu vois? Et après tu frottes. Si jamais par exemple tu t'es fait piquer là, ben, tu frottes sur le pied comme ça. Cadavres. Non mais si jamais. Tu vois? Et ça peut se manger aussi le plantain. Mais bon, ouais mais à mon avis tu vas pas aimer là les feuilles très très coriaces, tu peux goûter. Hein. C'est un peu fort. Hein. Mais si tu le fais cuire, c'est bon. Oh la tête. Ça a pas l'air bon. Hein. Non, c'est pas très bon quand c'est comme ça des grosses feuilles. Mais si tu les fais cuire, c'est bon. En tout cas, c'est pratique si tu te piques sur les orties. C'est magique. Tu vois? Du jus, c'est du jus. Oui, il faut que ça fasse du jus. Tu vois, tu fais sortir le jus un peu avec tes mains. Tu crabouilles. Non mais tu vois, tu fais comme ça. Et après, bah, tu peux essayer de te faire piquer par un ortie si tu veux, mais c'est pas très drôle d'essayer. Mais la prochaine fois, si tu te fais piquer par un ortie, tu le feras. Tu vois? Visst är det fikarna på foten där man gör det. Et voilà, Men exactement. på foten gör det super. Eh ben oui, mais si ça fera plus mal. Baldur, ska vi gå så där nere? Vad gör du på, Baldur? Jag får lägga en potion. Hein, en trylledrik. En steg. Ah, babouissé. Ça, c'est de la saponaire, tu vois. C'est une plante pour faire du savon. Konita. Tu veux en prendre un peu? Un peu, hein. Si tu fais des, tu vois, tu les crabouilles bien. Après, tu la mets dans ta potion. Mets-le dans ta potion. Mais t'en prends pas trop non plus, hein. Je suis en train de la faire pousser, alors. Vas-y, écrabouille-la bien et tu la mets dans ta potion et après tu secoues très fort. Ok? Blanc nez. Ouais. Et d'abord il faut en mettre plus. Parce que là t'as beaucoup d'eau. On met dedans. Attends, faut bien l'écraser quand même. Et tu peux te laver les mains avec après. Tu fais du savon, tu vois. Attends, il faut que tu fermes. Ah oui. Si tu fermes. Mais attends, on va en mettre encore un peu. Ah. J'en ai aussi dans une autre butte. Mais je voudrais bien qu'elle pousse, tu vois, qu'elle devienne bien grosse. Regarde, on va en mettre plein. On va essayer. Ok? Ça va faire une vraie potion. Ouais. Je secoue vraiment beaucoup. Hein. On va voir si ça fait de la mousse. Ah ouais! Tu vois que ça fait du savon? Vas-y, secoue encore. Ah oui! Et avec ça, on peut se laver les cheveux. Ou même les mains. Et tu peux le laisser un peu comme ça. Tu le laisses un peu au soleil ou même pas au soleil quelques jours. Et après tu resecoues. Et là tu as un vrai bon savon, tu vois. Oh, waouh. Attends, viens. Oh ouais, super. Allez, un petit peu plus.
Oh, regarde. Tu vois que c'est du savon, je t'avais dit. Ah. T'as vu? C'est avec la saponnière, c'est du vrai savon. Hein. Du savon fait en quoi? 3 minutes. Et là, vraiment, ça pousse, quoi. On peut pas dire que ça pousse pas. Hein, ça, c'est sûr. Même si, franchement, les seedballs, ils n'ont pas eu beaucoup d'eau, les pauvres. Hein. Depuis que je les ai posés, il n'a pas plu. Regardez. Ici, ça pousse bien. À peu près bien. Il y a plein de petits arbres qui poussent. Petits arbres. Là, là, là. Là-bas, il y en a un. Là-bas. Ici, c'est de l'armoise. De la rhubarbe, qui est énorme. Qui est vraiment énorme. Là-bas aussi. J'étais sûre que vous alliez venir. Mais il faut une bouteille. Bah prenez. J'en étais sûre. Ah, les kiwis, ils ont fait leurs feuilles. Oh bah oui, je sais, c'est pour ça que je la laisse pousser. Je la laissais pousser en douce, sans rien dire. Mais bon. La bouteille? Ouais, dans la bouteille avec de l'eau. Oui, mais écrase-les avant. Et après, tu secoues bien. Et normalement, il faut le laisser un peu macérer un moment. Hein. Mais bon. Ok. Alors là, c'est un arbre qu'on a planté. C'est un arbre qui faisait à peu près cette taille-là. Et là, on a planté une graine. En même temps, ou même après, je crois. Et voilà quoi. Clairement, les graines c'est mieux. Enfin une graine, on n'a pas planté une graine, c'était un noyau je pense, on en a mis plusieurs. Je pense que c'est un noyau de nectarine ou de pêche. Je sais pas. Il fait des fleurs roses, il ressemble bien à un nectarinier. On verra. Et là il y a un peu plus de saponaire mais bon, faut pas le dire. Faut pas le dire. Là, il y a des baies. Oui, quoi? Il y a une grosse rhubarbe. Des fraises, je sais pas. T'en as mis un peu moins que Baldur? Mets un peu moins d'eau. Non, non, mets moins d'eau parce que... Ouais. Après, au pire, t'en rajouteras. Oui. Et maintenant, les crabouilles... Tu l'écrabouilles. Mais comment ça va faire Non, mais l'écrabouille là dans tes mains d'abord. Et après, tu... Non, l'écrabouille là d'abord. Que ça fasse bien du jus. Maman, Tu veux que je te mette ça, c'est ça la remorque? Une demi-heure, il faut qu'on rentre. Non, Oui. un quart d'heure. Oui, je sais. Oui, et après tu le mets dedans et après tu secoues bien. Et normalement, il faut le laisser macérer un peu, c'est mieux. Mais bon, déjà, ça fait du savon. Va le laisser rester un peu jusqu'à demain, quoi, ou jusqu'à après-demain. Enfin, je sais pas. En fait, faudrait qu'on essaye. T'as bien écrabouillé? essayer de l'utiliser aujourd'hui. À mon avis, il faut que tu les écrases un peu plus. Mais comment je vais faire? Non, mais c'est pas grave. Secoue, ça va finir par sortir le jus. Tu vois? Lily, c'est bon, mets-les dedans parce que sinon tu vas toutes les perdre. Secoue, secoue bien fort. Ah zut, ça allait retomber. Voilà, dis donc, Baldur, la tienne, elle fait plein de mousse. Hein. Mais il a secoué. Hein. Mais je pense qu'il fallait que tu les écrases un peu plus, Éloi. Tu vois, plus que tu fasses... Mais c'est pas grave, ça va partir dans l'eau. Il faut que tu le laisses reposer jusqu'à demain. Non, Lily, il y a trop d'eau, je pense. Vide un peu d'eau. De l'eau? Ouais, sans vider les feuilles. Hein. Parce que je sais pas combien il en faut, en fait. Là, tu vois, c'est juste de l'expérimentation. Ah bah, tu vois, Éloi, ça commence à bien faire. Ils font du savon. Ah, attention. Bah oui, c'est bien. Tu veux que je le secoue un peu? Ah ouais? Puis on y croit que ça se mange, enfin ça se boit. Pourquoi d'abord on a fait la bouteille de graines? Moi ça fait rien. Bah je sais pas. Parce que ça a dû... Mais si, ça va faire, tu vas voir. Après
Après, je sais pas, peut-être que les... Ah oui, c'est bien. Après, peut-être que les bouts des feuilles, c'est mieux, tu vois. Parce qu'on a pris plus les bouts des feuilles avec Baldur. Mais si, ça marche, hein, Eloi. Tiens, donne-le-moi, Lily. Oui. La garde saute pas. Ja. Det er en trebaljen som er der ute. Hva hvis du vil. Nå får jeg meg til skyld. Her. Kan jeg få lukte? Det lukter planter. Det er rabarber, ja. Den har blitt stor, hein? Hva er det du har tatt? Du har lyst til å lage såpe, du også? Ja. Kanskje skal vi lage en såpe til Bio? Her nede er det mye lettere å dyrke ting. Ja, se druene her, de fungerer helt fint. Ja, og druene her også holder på, eller, ja, det er druer det, ja. Altså, jeg mener, det er kiwi, men det er druer som kommer ut. Ja, det er druer. Men de der, ja, til og med Lidl sine druer virker. Ja, det er bra. Til og med de virker. Ja, det har du rett. Det er ikke sikkert alle virker, men den virker i hvert fall. Den virker i hvert fall. Ja. Må jeg ta den på igjen? Ja, du prøver selv sånt. Mamma. Det er mamma som har gjort det. Som har plantet flasker. Jeg må lukte. Maman, est-ce qu'il faut enlever les feuilles? Non, bah, enfin oui, après si tu veux l'utiliser, c'est quand même mieux. Mais bon. Oui, moi je vais le faire. Bah dis donc, il y a de la mousse, hein. C'est ce bras de virker. Ja. Det er mye bier. Her er de. Å ja. Oi, Ja, det burde jeg filmet. Murarbier. Vent Det litt. er hull overalt. Ja, jeg skal prøve å Der er det en. få hull. De der hullene der. Ja. Men det er vanskelig å få tak i dem. Nå er de mindre aktive. De er mer aktive om morgenen, disse. Ja, det er også når det er varmere da. Ja, det er riktig. Der er en de nå. Der står den. Ja, akkurat. Jeg klarer ikke å fange det på kamera. Men det er veldig mange nå, ja. De kommer inn der. Pappa har tatt masse planker. Så er det sånne ville bier. Ikke sånn som lager honning, men en annen type. Det er en der som kryper, ser du, som er i leire. Så vi er nødt til å ikke fylle dammen helt. Det er de som flyr her. Hvor har du filmet dem? Fordi jeg vil gjerne filme når de kommer inn. Så er det. De går inn der. Og Jeg har allerede sett det. du har allerede sett det? Problemet er at vi håper at vi ikke holder på å drukne dem. Så vi skal ikke fylle helt opp der. Vi merket det da vi begynte å fylle opp og ta leire. Jeg sa det til pappa. Sier du til pappa? Men ja, men pappa merket det nå. Hun skal ikke fylle opp alt. Jeg sa det til mamma. Jeg egentlig merket at det var en bie der. Og så sa jeg det til pappa, og så han brydde seg ikke. Men man trodde sikkert det var bare en. Hvis det var en som bare drakk, sant? Men det er ikke en, det er jo en koloni her. Så det...
peux voir celui que t'as fait là Ah oui. Oh, très bien. Je trouve que ça fait du bien dessiner avec ce violet-là. 8. C'est bien du travail. Ça rend vachement bien. Pour 7 Oui. Lights in the lake, flickering phantoms, dances in the deep.